starte med Roger Berntsen. Hva tror du er viktigst du har lært av han? At jeg aldri skal selge en aksje. Neida. Nei, Roger er jo, han er jo ekstrem. Han er mye mer ekstrem enn det jeg er også. Han er jo, han prøver jo å ture gjennom 4000 årsrapporter i år, og det klarer ikke jeg. Jeg konsentrerer meg kanskje om 50 i løpet av et år, og jeg synes jo det er mye. Men det er klart, det som jeg har lært mest av Roger er nok den der evnen til å være ganske langsiktig og gjøre en veldig god fundamental jobb på selskapene du eier, og tørre å stå i det selv om prisene på aksjekursene går opp og ned fra sekund til sekund, periode til periode, men at du må være litt hva skal jeg til å si, langsiktig. Og det kan jeg jo si i et selskap jeg selv har investert i, som ikke nødvendigvis har vært en høydare. Det var en høydare enn lenge, mens nå har det vel vært litt sorgen, og det er jo teknologiselskapet Kahoot. Så der var jeg jo, følte jeg meg veldig kul sånn i desember i fjor. Da hadde jeg vel over 100% avkastning omtrent, og tenkte at dette her er jo helt supert, og så har det jo falt og falt og falt, og var vel ned en rundt 50%, tror jeg, før den nå er omtrent i null igjen. Da. Men det går også litt på at jeg ønsker å være langsiktig. Jeg ser en del spennende i det selskapet som jeg ønsker å være med på, og tør da å vente, og så får kursen da være litt som den er. Da. For det er jo på en måte, det er litt det samme som at hvis du har kjøpt deg en leilighet, Kristoffer, og så kommer megleren på døra hver eneste dag. I dag er den verdt 2 millioner, i morgen er den verdt 2,5 millioner, så det er klart, da hadde du blitt syka ut da også. Men som eiendomsinvestor da, så er du langsiktig i utgangspunktet, for du bor der, og du må prøve å kanskje vri tankene dine litt over på det, hvis du ser at selskapene du har investert i gjør det bra, og adde på value hver eneste dag fundamentalt, så får prisen være som den er, og så vil du forhåpentligvis få betalt for det da litt lengre fram i tid. Da. Så det tror jeg Roger har vært med å bidra på den langsiktighetstenkningen. Da. Ja, altså det er jo ingen tvil om at han er liksom ekstrem, og så jeg husker bare når han var på Bynn-podcasten, liksom, en ting er jo det liksom å fleipe litt med at liksom, man kan ha julebord på torsdag, liksom. Det sier jo litt altså, om innstillingen til man skal ha til enhver arbeidsdag, men også det å liksom stå opp 5 hver morgen, på en måte kjøre gjennom den samme boka på lydbok hver dag, det sier jo noe om liksom, den kontinuiteten som man setter veldig høyt da. Ja, absolutt, og det er jo klart, skal du bli god, så er det jo, hva de sier for noe, det er disse 10.000 timene da, som man snakker om, og det er jo Roger et godt bevis på at han legger jo inn en enorm innsats og har en enorm kontinuitet, og det har jo betalt seg for han, og det er jo prisverdig og ikke minst beundringsverdig, og noe sikkert ta lærdom for alle og enhver da, enten det er innenfor aksjemarkedet eller livet for øvrig da. Hvis vi da ser på Bjørn Erik da, som på en måte er eksperten på sikkert alle fondene som finnes der ute, hva er liksom det viktigste du har lært av han det? Nei, altså Bjørn Erik er veldig flink å skrive da, og det, så han tyner jo meg litt for at jeg, liksom, det er litt skrivefeil her og der og så videre, så han er jo tidligere journalist og er veldig flink til å vinkle saker og vinkle blogginnlegg riktig og håper å si, få struktur og system i tekstene, så jeg har lært mye skriveteknisk fra Bjørn Erik, og så er det jo selvfølgelig det at han har vært veldig flink på dette med fond, dette med sektor og så videre, som også gjør at man får et stort innblikk i, kall det, hele finansmarkedet også, da. Blant annet også med skatt og avgifter og den slags, så han har jo på en måte gitt et mer helhetlig bilde rundt det, da. Så jeg har jo lært mye om disse ASK-kontoene, investeringskonto, aksjefondkonto, ting som jeg aldri hadde giddet å på en måte lest om selv, har jo han lært meg da. Så det har jo vært en positiv bidragsyter sånn sett. Og ikke minst da pensjon, at alle som er unge og gamle må spare til pensjon. Da. Det er viktig.